I denne delen skal vi se på hvordan digitale hjelpemidler kan hjelpe eleven i læringsprosessen til å overvinne sine handicap. Vi skal se på gratisprogrammer, og vi skal se på programmer som koster penger. Det er nemlig sånn at innenfor dette segmentet, spesialundervisning, så er det veldig mye av programmene som koster en god del penger. Mange av programmene blir anskaffet via hjelpemiddelsentralen, og min påstand er at en del av tilbyderne i sånn sett velger å overprise produktene sine grovt, slik at i vanlige tilfeller så har ikke enkeltindivider råd til å kjøpe inn denne type programvare. I denne modellen skal vi se på mange forskjellige verktøy. Men jeg vil at du skal ha litt i tankegodset ditt når du går i gang med det, og tenke på at en del av disse verktøyene, de er ikke bare beregnet nødvendigvis for elever med lese- og skrivevansker, for dette er verktøy som alle elever kan ha nytte av i sin læreprosess. Vi har valgt å dele inn disse hjelpemidlene i 5 kategorier, og nå er det sånn at noen verktøy kan inneholde i flere kategorier osv., men vi har bare måttet prøve å kategorisere dem. Vår første kategori, den heter skrivestøtte. Og da tenker nok mange av dere på stavekontroll og dysleksistavekontroll som uthever feilstavede ord. Men her har det skjedd veldig mye spennende de siste årene i forhold til at man har tatt i bruk kunstig intelligens. Så nå går vi også gjennom det som kalles tekstkontroll, grammatikkontroll, som hjelper både med grammatikk og setningsoppbygning osv. Og dette er teknologi i rivende utvikling. Den andre kategorien har vi kalt lesestøtte, og med det så er det jo mye talesyntese, altså syntetisk tale, som leser opp teksten på forskjellige typer enheter. Så i stedet for at eleven leser selv, så kan den få hjelp til å få lest opp teksten på norsk og på andre språk. Vi skal se på nye teknologier som lesebrille eller lesepenn, og ikke minst vi skal jobbe med noe som nødvendigvis ikke har noe med det digitale å gjøre i det hele tatt, nemlig det å ha en god lesestrategi. Neste kategori har vi kalt talegjenkjenning, og her er det at kjært barn har mange navn. Under det så legger vi ting som tekstetale, diktering og stemmestyrt skriving. Det handler om at du får en digital sekretær som skriver ned det du sier på det språket du har stilt inn datamaskinen på. Vi skal diskutere hvordan du skal bruke en sånn type teknologi i klasserommet, og ikke minst skal vi fortelle deg om hvordan du praktisk kan tilrettelegge på eksamener, og hva lovverket sier, for det er faktisk ganske så åpent for denne type teknologi. Neste kategori har vi valgt å kalle tekstgjenkjenning OCR, og OCR står for Optical Character Recognition. Og kort fortalt kan vi få si at hvis du har en tekst som er et bilde, så kan denne programvaren gjøre dette over til redigerbar tekst, eller tekst som kan bli lest opp av en talesyntese. Og den siste delen, den kommer vi bare litt innom, men det er en veldig viktig sak. Det handler om å få gode digitale arbeidsmåter for å støtte opp rundt læreprosessen. Det er minst like viktig som å ta i bruk de forskjellige verktøyene som du lærer om i denne modulen. Og det siste tema i denne modulen, det er lydbøker, hvordan du får tak i de, hvordan du bruker de, hvordan du lager de. Og det bringer oss over på de oppgavene som dere har i denne modulen. Første oppgave, det er rett og slett at du skal lage en lydbok med å bruke programvare som kan lime inn tekst, og så lagre dette som en MP3-fil. I oppgave 2 så skal du vise at du kan håndtere stemmestyrt skriving og talesyntese. Du skal spille inn en screencast-film der du viser at du dikterer til datamaskin, og at datamaskin leser opp teksten for deg etterpå. I den siste oppgaven så vil vi at du skal lage en refleksjonsvideo der du skal reflektere over din egen undervisningspraksis ved digitale hjelpemidler for elever med lese- og skrivevansker. Her får du et case der du skal velge ut ett av disse verktøyene som du har vært gjennom og lært om i denne modulen, og så skal du introdusere dem for hele klassen. Vi er interessert i hvordan du organiserer undervisningen, hvordan du støtter elevene dine i innlæringen, og hvorfor akkurat dette verktøyet kan være nyttig for alle.
Da vi klar til å lære masse om forskjellige digitale verktøy som kan støtte oss i læreprosessen.